Hei, jeg heter Jostein Rensel. Og jeg heter Jorunn Lossius. Og nå vi ikke I studio vårt, Jorunn. Nei, overhovedet ikke. Nå vi altså på plass I Dakar I Senegal. I Afrika. I Afrika. Vi I Afrika. Og vi ligger her til kai, og vi ombord på det største sykehusskipet vårt, Global Mercy, på dekk 10. Ja, og vi har lyst til å invitere dere med oss på, på noen programmer fremover, der vi kommer enda litt tettere på hva vi gjør her I Senegal, og ikke minst tettere på kanskje noen av de menneskene som her. Ja, vi har noen fantastiske frivillige ombord på Global Mercy, som dere skal bli enda bedre kjent med her I dag, og dere skal også selvfølgelig få høre noen nye pasienthistorier. Så velkommen til Mercy-magasinet. I dag skal vi få høre om en jente som heter Asiato, hun 18 år gammel og kommer fra Kamerun. Og Asiato har strevd hele livet med en skade hun fikk allerede som spedbarn. For da hun var 6 måneder gammel så var hun innblandet I en trafikkulykke og pådro seg brannskader fra noen syre I et batteri. Og de brannskadene de ble så alvorlige, huden trakk seg sammen rundt ankelen hennes og foten låste seg rett og slett I en stilling som har innebært at Asiato har vært nødt til å lære seg en måte å gå på hælen hele livet. Og har opplevd mye stigma rundt det handicapet. Når hun har vært ute blant folk har hun opplevd at folk har pekt og se på den jenta og se på den rare foten. Og selv om hun var opptatt av at hun skal greie seg godt I livet selv med sitt handicap, så var hun så glad da hun fikk tilbudet om operasjon ombord på Africa Mercy. Og nå skal dere få se Asiatos historie her. C'était un accident de la voiture. À l'âge de 6 mois, quand je rentrais au Gabon avec ma mère, sur la voiture de mon père, ça a cogné avec l'autre. Et je suis quittée sur la main de ma mère et tombée au-dessous de la voiture. En me trouvant, l'acide de la voiture avait déjà versé sur mon pied comme ça là. Et me rendre le pied comme ça. Ma mère avait contacté le médecin une seule fois. On lui avait demandé 800 000 seulement pour un pied ici là, pas l'autre ici. Ma mère est rentrée pleurer à la maison. Qu'elle va faire comment? Elle va avoir 800 000. Village, les gens se moquaient trop de moi. Il y avait même les autres qui m'insultaient même avec ma maladie. Quand je suis partie au marché, une femme policière m'a appelé que ma fille, viens, je vais t'aider. Il dit, j'ai entendu parler du message. Tu as le temps, je t'emmène là-bas, tu peux t'inscrire là-bas. Asiatu came to us with a burn that had happened accidentally from car battery acid. And she had burns to basically both feet and one of her knees that happened when she was 6 months old. And she arrived as an 18-year-old. These burns on her feet and her legs were just inhibiting her. She said that she wanted to dance, but it hurt to walk. So that's what she was hoping for healing from. Le premier jour que j'avais posé mon pied comme ça par terre, mais j'étais très fière. There she goes. C'est Asiato qui pose le pied par terre. Non, je ne crois pas. Yeah. Oh, there she goes. Yeah. There's the stuff. Woo.
So I was actually part of her very first dressing change when she got to see her feet and her legs again for the first time, and it was cool to see her look down at her feet and know that they were never going to be the same again, that she was already never the same again. Even though she was full of life, even though she was already beautiful, she was limited in her options, even when it came to something as simple as the shoes that she could wear. And so as a result of her surgery, she was able to try out different styles, put on tennis shoes. Beaucoup quand je me vois comme ça là, mais je suis fière comme ça. Je dis que c'est moi-même qui porte le tennis comme ça là. Dieu merci. I love that what we do gives patients options and gives them the ability to choose their own path to walk in this life, that they are not limited any longer in what they can do. Maintenant là, ce que mon plan que je dis que je vais faire, je veux continuer le corps pour avoir ce que je peux faire. Si je suis comme ce que vous voyez, c'est grâce à mes échecs. Je ne m'entendais pas. J'étais quoi? Qui me regardait? Surtout même dans ma famille, qui me regardait? Personne ne me regardait. Elle n'entendait pas qu'un jour je serai comme quelqu'un comme ça. Je remercie à mes sœurs beaucoup même. Nå står vi her med familien Urdal fra Larvik, og de lever her ombord på skipet, de jobber her, de går på skole og har hatt hele livet sitt her i cirka 1,5 år. Men vi vil jo gjerne høre litt hva dere heter. Skal vi begynne med deg da? Der Martin. Ja. Jeg heter Henrik. Jeg heter Samuel. Jeg Oliver. Jeg Ole. Camilla. Og Ole og Camilla, dere jo de voksne her, kan jeg spørre hva dere jobber med? Jeg ble engasjert som ansvarlig for inneklima, så jeg jobber med alt som har med ventilasjon og varme, kjøling, kulleanlegg og en del av det sykehusstyret som trengs for å drive et sykehus. Og jeg har ansvar for barna våre, de 4 guttene våre, og i tillegg så får jeg jobbe som tannlege på deltid noen formiddager i uka. Og vi er jo så spent, for det, som en familie, hvordan er det å bo på et skip? Hæ? Hva tenker du, Henrik? Det er veldig gøy, og så kan vi, og så er det veldig gøy å leke med venner. Ja, men de vennene dine, er det bare norske venner her, eller? Nei, det er liksom to norske familier, og så er de andre engelske og nederlandske. Da må dere snakke med venner på, deres på engelsk, og noen av dere kunne sikkert litt engelsk fra før, men så er det noen som måtte lære seg. Har det gått fint da? Ja. Ja, synes dere er kjempegode. Så går du på skole her. Er det sånn som norsk skole, eller? Nei, det er nok litt vanskeligere, føler jeg da. Litt vanskeligere? Ja. Litt strengere liksom? Og... Litt strengere, og så bare generelt litt vanskeligere, siden noen av oppgavene som vi gjør her i 7. klasse, har de begynt med nå i 8. klasse i Norge. Ja. Så at Norge ligger litt etter, at de ligger litt før her da. Men da får dere det litt lettere når dere kommer tilbake igjen da. Ja, men norsk er litt vanskelig da, kanskje. Ja, det kan være. Så er det litt utfordrende at alt er på engelsk. Så selv mamma og pappa må av og til prøve å slå opp i ordboka for å finne til hva det egentlig står om. Ikke sant? Men det går jo veldig, veldig bra. Og på fritida da, hva gjør dere da for noe? Da kan vi gå på den andre siden og spille basketball. Ja.
taket, så vi kan gå på de også. Åh, det hørtes kjempegøy ut, og vi håper å kunne bli med dere og se litt mer på det litt senere I dag, kanskje. Men Camilla, hvordan endte dere opp med det her eventyret? Hvordan endte dere opp som frivillig ombord på et av Mercy Ships sykehusskip? Du, det her egentlig noe vi har tenkt på I 10-15 år, tenker jeg, så har vi drømt litt om å gjøre noe lignende som det her. Og så har verdiene til Mercy Ships, de appellert veldig til oss. Vi ble veldig rørt av pasienthistoriene vi har hørt, og vi kjente at vi hadde lyst til å bruke yrkene våre på et av de skipene her. Og så var vi veldig glad når vi fikk ble godkjent å kunne ta med familien og reise ned hit. Ja, vi har vært utrolig stolt av å ha dere ute også, men det sånn at dere har noen I ryggen hjemme når dere her? Det noen menighet eller familie som med og støtter og ber? Og ja, det har vi. Vi har vært heldige. Vi vet vi har mange som ber for oss. Det setter vi veldig stor pris på. Og så har vi også familie og venner og folk rundt oss som med og sponsorer oss til å kunne bidra her og hjelpe folk på vestkysten av Afrika til å få gratis kirurgi. Ja, og livsforvandlende operasjoner. Så det vi veldig glad for. Så bra. Men Oliver, hva tenker du har vært det beste med det her oppholdet? Nå har du bare et par måneder igjen, men hva har det vært det beste med den her erfaringen? Kanskje å møte så mange forskjellige folk fra forskjellige land her på båten. Det veldig mange morsomme og kanskje litt rare kulturer som de gjør, eller ting som de gjør da, som vi ikke gjør I Norge, men så det synes jeg veldig kult å lære fra de. Og så synes jeg det bare veldig gøy, siden jeg føler at alle her veldig, veldig snille, og liksom det bare veldig mange liker meg da, føler jeg. Det veldig gøy. Så herlig. Men nå det jo mai, og vi I Norge, vi jo veldig opptatt av nasjonaldagen vår, 17. mai. Pleier dere å feire det her på skipet, eller? Ja. I fjor så fikk vi nesten, da fikk vi en stor del av båten til å gå 17. mai-tog rundt omkring på båten. Så gøy. Med høytalere, med musikken og sånt da, siden ingen kan spille musikk her da. Men ja, det var veldig gøy. Norske flagg, og det planen I år også, å få med hele gjengen på båten til å gå 17. mai-tog rundt om I korridorene her. Ja. Nå skal vi få se en liten film fra deres hjem ombord I lugaren til familien Urdal, og Camilla skal vise oss det. Hei, nå dere I familiekabinen til familien Urdal. Jeg har lyst til å vise dere litt rundt her, sånn at dere ser hvordan en familiekabin ser ut på Global Mercy. Da kommer vi inn døra her. Og først vi kommer til snackkjøkkenet vårt. Vi har mikrobølgeovn, kjøleskap, fryser, vask. Mulighet til å lage oss litt mat. Vi har ikke kokemuligheter, det har vi rett ned I gangen her. Kugelje. Men her spiser vi altså frokost. Vi har familielunch her. Og middag bruker vi å spise ned I matsalen der vi får det servert. Så har vi en sofakrok her. Og en skrivepult med god plass til oppbevaring av spill og bøker og diverse. Så har vi en TV her. Så går vi inn på hovedsoverommet. Med senga vår. Utsikt. Utover Dakarby, havna her. Så har vi skapplass. Vi har også veldig greit med skapplass under senga her. Her det masse bokser og kofferter og ting til å lagre. Skal jeg vise dere barnesoverommet. På det første rommet her så det Samuel og Emrik som bor. Her har de hylla til å ha nips, lego, bøker, ting og tang. Og under her så har vi ordnet med masse lego-bokser til dem. Så her bygges det lego. Så kan vi også vise rommet til de to andre, Oliver og Martin. Vi har soverom her. Her kan vi også løfte opp senga, sånn at vi har enda mer plass til leking for minsten på det rommet her når han har besøk av kompisene sine. Jep,
siste jeg skal vise deg, det da badet vårt. Det her med dusj. Litt oppbevaringsplass. Vi har vært på IKEA og fått tak i litt mer til å henge opp på veggen her. Ja, jeg kan også vise det skapet her da. Her har snekkeren vært og lagt litt flere hyller til meg. Sånn at jeg får plass til å lagre både mat og sjampo og diverse ting. Nå har gjengen kommet hjem til lunsj. Så nå spiser vi lunsj i kabinen. Har dere hatt en fin dag i dag? Ja! Men Camilla, er det noe i løpet av denne perioden som har gjort ekstra sterkt inntrykk på deg? Du, nå på søndag så var jeg heldig og fikk være med på Hope Center. Det er jo på en måte den plassen pasienter er både før og etter operasjonene. Og da gikk det bare enda mer opp for meg hvor den helbredelsen, eller det som skjer, det er ikke bare fysisk med de operasjonene som skjer, men det skjer så masse med dem innvendig. Og de barna var bare helt nydelige, og de var så kontaktsøkende. Så det å se alle de barna, og tenke at nå får de endelig, de blir sett, de blir akseptert, de blir verdsatt for akkurat den de er, tross de deformasjonene de har. Så det ble veldig sterkt for meg å se akkurat det der, og tenke på den veien de går inni seg også, ikke bare utvendig. Ja. Ja, det kjenner jeg. Jeg blir berørt bare av å høre deg fortelle om det. Men Oliver, har ikke du også fått lov til å hilse på pasienten og vært nede på sykehuset på en litt sånn utplassering eller praksisdag eller noe? Jo, vi hadde sånn work experience, ja. Så da kunne vi velge å jobbe et sted her på skipet med hvor vi ville, og da hadde jeg lyst til å jobbe for low care unit, som liksom, hvor pasientene går etter de har hatt syke, liksom, etter de har hatt operasjon og sånt. Og der så var det veldig koselig, siden jeg kunne være med pasientene, passe på de, gi de mat, de sover der, så jeg må vaske opp litt og sånt. Og så leke masse leke med barna, siden de kjeder seg der litt, det var sikkert. Og så vise respekt for de og være sammen med de. Nå skal vi få se en film fra da Oliver faktisk var på low care unit. Og her kommer den. Hi, I'm Sam in 7th grade. Hi, my name's Mia. Hi, I'm Michelle. I'm Oliver. And I'm down here in the hospital. And I'm shadowing a physical therapist. I've been working in rehab with a hand therapist. I'm volunteering in the low care unit. Hvordan kan det ha seg at dere som familie endte opp ombord på et sykehusskip i Afrika? Nei, det er et veldig godt spørsmål, men vi hadde lenge tenkt på at vi hadde lyst til å gjøre noe annet, spesielt med yrkene våre. Så hadde vi sjekket ut litt forskjellige muligheter, og Mercyships appellerte spesielt godt til oss med tanke på at vi kunne jobbe med det vi har utdannet oss om, også i tillegg til verdiene. Og det er ikke bare forandring, den ytre forandringen med operasjoner, men det er også den indre forandringen, at du ser hele mennesket, at du gir dem verdi, som vi synes var veldig bra. Og så tenker vi også på det med langsiktighet og bærekraftig, at de faktisk er med. Det er ikke inn å gjøre nødhjelp direkte, det er å lage til gode løsninger og ordninger som gjør at de kan, altså lære dem heller å fiske enn å gi dem fisk. Og den ideen synes vi Mercyships klarer å håndtere veldig bra. Ja, at vi er med og legger igjen kompetanse også, og er med og bygger opp helsevesenet i de landene vi besøker. Ja, det er også veldig fint, for da får du en langvarig løsning, ikke bare en kortvarig. For at båten er 10 måneder i field service, og så er det et nytt land. Mm. Og da har du fortsatt muligheten til å hjelpe der du var. Så bra. Men hva tenker du at det har gjort med dere som familie da? Å være på et sånt eventyr sammen? Ja, jeg synes jo det har spleiset oss enda mer sammen som familie. Og så har vi fått øynene opp for at man kan være forskjellig, men man passer likevel bra sammen. Da også innad i familien, men også når vi møter andre mennesker, nye kulturer og nye også opplevelser og land. Så det synes vi har vært helt supert. Og også den utfordringen sammen, altså vi har fått masse, masse opplevelser, utfordringer og glede. Det er mye tid sammen. Ja, men er det her noe dere vil anbefale til andre norske familier? Å reise ut på så frivillig memberships? Ja, absolutt.
veldig glad for at du kom hit, og jeg har fortsatt lyst til å være her lenger, men det går ikke bra å svette, altså. Vi håper det ikke siste gangen, da. Jeg håper ikke det. Men tusen takk til dere for at dere ville komme her og ville være sammen med oss, og så ønsker vi dere noen kjempefine siste måter ombord på skipet. Tusen takk for det, takk for oss. Og takk for jobben. Det bare en ting jeg, vi må når vi står her. Vi må aldri glemme hvorfor vi holder på med det vi gjør. Nei. Det bare så utrolig viktig, for det så lett å tenke det daglige, at vi har sykehusskip og at vi opererer pasienter. Men hvorfor vi egentlig her, det jo visjonen til Mercy Ships. Og det å følge Jesu 2000 år gamle eksempel om betingelsesløs nestekjærlighet. Og vise det. Og det får meg også til å tenke på det at når vi kommer med et sykehusskip til havna, at det som et fyrlys som lyser opp en vei eller i mørket, så at det ikke nok med at vi kommer med helse, men vi kommer faktisk med frelse også, Jorunn. Gjør vi ikke det? Ja. Absolutt, og det som har vært veldig fint for oss de dagene vi har vært på skipet, og fått lov til å hilse på frivillige fra hele verden, mer eller mindre, så ser du at nettopp det kalle eller den tjenesten, den ligger veldig langt fremme i bevisstheten hos de. De her for å tjene Gud og for å tjene mennesker. Vi har mange frivillige ombord på skipene våre med veldig ulik yrkesbakgrunn, og vi trenger alle sammen. Her en vi har lyst til at du skal møte. Hi, my name is Esther Mwadikwalu. I am currently volunteering with Mercy Ships as the Guinea Program Assistant. 4 years earlier, I could have not imagined the impact of my encounter with the ship, patient, staff, and life-changing surgery. The most important mission of Mercy Ship is to bring hope and healing to the people who need it most through facilitating access to surgery. With 16.9 million of people dying each year globally due to the lack of access of surgery, Mercy Ship is committed to addressing this need with the help and the cooperation of all. We dream of bringing together all kinds of people to live out this mission. Two ships in the horizon means double the impact and double the action to combat the need in the country we serve. It will give us an opportunity to give more smiles to patients we never thought they could have their life changed. But above all, it will give us an opportunity to partner with medical personnel, healthcare providers to increase training and provide better access to care. Although a hospital ship, we need plumbers, administrators, mechanics, cook, chaplain. It takes all kinds of people with all kinds of skills, and we need you. So go to our website and see how you can get involved. And let me be the first to tell you, welcome on board. Det noe helt spesielt å være på sykehusskip i felttjeneste. Ja. Vi var jo så heldige å være på dette skipet i Rotterdam når vi skulle vise det fram. Men da var det jo ingen mennesker her. Det var ingen pasienter. Vi skulle bare vise fram et nytt, helt nytt sykehusskip. Men nå vi altså her i Senegal. Og i går, Jorunn, da... Det var kanskje høydepunktet fram til nå. Kan ikke du fortelle hva vi så? Ja, i går så sto vi nede på kaja her, og så ser vi ned langgangen. Der kommer det en sykepleier bærende på en liten jente, kanskje 6-7-8 år gammel. Og så ser vi en mor og kanskje en tante som går bak med en gåstol, og når de kommer ned på bakken, så setter de jenta ned, gir hun gåstolen, og så ser vi at denne jenta begynner å ta noen skritt, veldig sånn resolutt og besluttsom og ivrig på å lære seg å gå igjen etter en mest sannsynlig en ortopedisk operasjon, og da
kjente jeg, åh, dette grunnen til at vi har disse skipene, dette grunnen til det innsamlingsarbeidet vi gjør, det bønnearbeidet vi gjør, nettopp for at sånne barn og sånne mennesker som denne jenta skal få livsforvandlende kirurgi. Har du, eller kjenner du noen som kunne tenke seg å være frivillig på et av våre skip? Husk på det, at nå har vi to sykehusskip, og fra januar skal vi bemanne to sykehusskip. Det 650 frivillige på dette skipet, og så det opp mot 450 på det gamle sykehusskipet Africa Mercy. Så vi trenger masse mennesker, og vi trenger ikke bare helsepersonell. Mange tror at vi trenger kun leger og sykepleiere, men vi trenger, hva kan du ramse opp hva vi trenger? Det alt mulig. Det alt ifra vertskap, vaskepersonell, vaktpersonell, folk som står i kantina og med om å lage maten, folk som jobber med kommunikasjon, administrasjon, you name it. Du kan til og med være barista, Jorunn. Ja, tenk på det. Ja. Og har du lyst til å finne ut mer om Mercy Ship, så følg oss litt lettere, så ta gjerne kontakt med kontoret vårt, eller gå inn på vår hjemmeside og signe deg opp for vårt Mercy-magasin. Der det masse aktuell aktualitetsstoff og pasienthistorie som gjør at du kan bli enda bedre kjent med oss. Og til sist, men andeles ikke minst, vær med oss i bønn. Vårt arbeid bygget på bønn, og vi veldig takknemlige for dere som med oss og løfter dette arbeidet fram for Gud. Da sier vi takk for å følge denne gangen, og på gjensyn. Ha det bra!